Hei, hei. Nå skal jeg vise dere noe spennende. Her kommer det rett forbi oss. Og han kommer så nær at vi kan ta på ham. Han kommer flere ganger om dagen. Helt regelmessig. Nå tror jeg hører han der oppe rundt svingen. Ja da, se, der har vi en grønn og fin, sjølveste brakar, skjønner du. Hei. Hei. Hent til Kongsberg. Vær så god. Brakar er det nye navnet på kollektivtrafikken i Buskerud.